Man kommer lite i video. Vi planlagt med en gång då. Ja, vi planlagt det väldigt fort. Så prövar vi vitlök. And today. Så prövar vi vitlök. Se hur illa det är på en stund. Det är väldigt bra så då lurar vi bara nå väldigt på gående. Vitlök med de här två grejerna på. Ja. Det kommer inte att bli gott. Vi är bland det jag vet ju vad det är. Jag gav mig igår. Ja. Subscribe hvis du kan like den. Ja, så da viser jeg like håret mitt. Da får vi sånne hundene som blir rabels. Så da kan jeg ikke holde bak. Ja. Åh. I kjøleskapet der står Gross Kings sine. Jeg skal ta dressing og kaviar. Det kommer til å bli sterkt og ærlig. Mwahaha! Hva har du spist? Nei, jeg tok ikke noe. Jeg bare... Jeg vet det... Åh, det gjør! Du tok ikke noe, men det gjør veldig sterkt på tungen. Bare slikken! Ikke at du blør på tungen, vet du. Har du fortsatt sår på tungen fra deg der? Nei, jeg tror det ikke. Hei. Nei. Skal du ha noe i munnen? Ja, tyggest. Ja. Skal du spytte ut? Before we gonna eat this. Ba, nei, Olavs, Olavs. Nei, det kommer ikke inn. Ok. Først bare slags inn. Så må jeg ta kaviar på. Så oransje! Æsj, jeg faller! Nei! Tørr du? Vi går ut i smør, ja. Jeg vet at vi går ut i smør. Ja. Lukt på. Lukt på det sammen. Jeg skjønner at folk liker kaviar. Hva er det som er godt med kaviar, liksom? Jeg bare at jeg fikk litt dressing. Jeg har jo bare mer kaviar, jeg har mye mer kaviar enn jeg. Ja, vi har litt mer kaviar, men... Og jeg har litt mer ekkel. Dressingen er egentlig litt ekkel. Altså, du må vaske det der dressingen nå. Ja, ok. Kan du gjøre det nå? Ok. Kan du hente... Kan du gi papir... Kan du... Ja, nå får jeg masse... Tent, vi skal bare... spise det her. Ok, skal vi bare gå ut? Ok. Ok. Neste stopp, smøe. Nå er vi smøe. Med hvitløken vårt med kaviar. Ok, klar. Ferdig. Gå. Ok, vi gjør det da. Jeg skal se hendene. Jeg skal finne å vise det til kameraet.